Hva er dagens suppe? Hva er dagens suppe? Hva er dagens suppe? Jeg hater været. Jeg hater været. Jeg hater været. Godt nok. Godt nok. Godt nok. Jeg sulter i hjel. Jeg sulter i hjel. Jeg sulter i hjel. Når ankommer den? Når ankommer den? Når ankommer den? Jeg er redd. Jeg er redd. Jeg er redd. Det er ikke mer igjen. Det er ikke mer igjen. Det er ikke mer igjen. Bare forsyn deg. Bare forsyn deg. Bare forsyn deg. Jeg vil heller gå enn å løpe. Jeg vil heller gå enn å løpe. Jeg vil heller gå enn å løpe. Hils til familien Hils til familien Hils til familien Lyset har blitt grønt. Lyset har blitt grønt. Lyset har blitt grønt. Jeg maksed ut kredittkortet mitt. Jeg maksed ut kredittkortet mitt. Jeg maksed ut kredittkortet mitt. Jeg er helt klar. Jeg er helt klar. Jeg er helt klar. Den er veldig sterk. Den er veldig sterk. Den er veldig sterk. Det ser kjempegod ut. Det ser kjempegod ut. Det ser kjempegod ut. Det er ekkelt. Det er ekkelt. Det er ekkelt. Hva koster rommet? Hva koster rommet? Hva koster rommet? Ta en sjanse. Ta en sjanse. Ta en sjanse Betyr det ingenting for deg? Betyr det ingenting for deg? Betyr det ingenting for deg? Jeg er veldig skuffet. Jeg er veldig skuffet. Jeg er veldig skuffet. Hva er gatenummeret? Hva er gatenummeret? Hva er gatenummeret? Dette er telefonnummeret mitt. Dette er telefonnummeret mitt. Dette er telefonnummeret mitt. Jeg har neseblod. Jeg har neseblod. Jeg har neseblod. Stopp å trakassere meg. Stopp å trakassere meg. Stopp å trakassere meg. Stå på linja. Stå på linja. Stå på linja! Har dere reservert bord? Har dere reservert bord? Har dere reservert bord? Hva slags mat er dette? Hva slags mat er dette? Hva slags mat er dette? Jeg skulle ønske du kunne bli med. Jeg skulle ønske du kunne bli med. Jeg skulle ønske du kunne bli med. Hvor kan jeg leie en bil? Hvor kan jeg leie en bil? Hvor kan jeg leie en bil? Jeg bor i et landhus. Jeg bor i et landhus. Jeg bor i et landhus. Det er et tropannatfenomen. Det er et tropannatfenomen. Det er et tropannatfenomen. Jeg kan føle at babyen sparker. Jeg kan føle at babyen sparker. Jeg kan føle at babyen sparker. Plukk den opp. Plukk den opp. Plukk den opp. Likte du måltidet? Likte du måltidet? Likte du måltidet? Jeg vil gjerne bli veid. Jeg vil gjerne bli veid. Jeg vil gjerne bli veid. Jeg er bekymret for helsen din. Jeg er bekymret for helsen din. Jeg er bekymret for helsen din. Jeg har så mye å gjøre på jobb. Jeg har så mye å gjøre på jobb. Jeg har så mye å gjøre på jobb. Han tar ett bad nå. Han tar ett bad nå. Han tar ett bad nå. Hvilken bil er du i? Hvilken bil er du i? Hvilken bil er du i? Juster setet ditt. Juster setet ditt. Juster setet ditt. Jeg har flysyken. Jeg har flysyken. Jeg har flysyken. Hun beveger seg oppover i bedriftssiden. Hun beveger seg oppover i bedriftssiden. Hun beveger seg oppover i bedriftssiden. Jeg overføres til et annet kontor. Jeg overføres til et annet kontor. Jeg overføres til et annet kontor. Det var en beslutning tatt i siste liten. Det var en beslutning tatt i siste liten. Det var en beslutning tatt i siste liten. La oss se på den lyse siden. La oss se på den lyse siden. La oss se på den lyse siden. Hvor mye ser du på? Hvor mye ser du på? Hvor mye ser du på? Jeg sov dypt. Jeg sov dypt. Jeg sov dypt. Jeg skjønner ikke. Jeg skjønner ikke. Jeg skjønner ikke. Kan jeg gå dit? Kan jeg gå dit? Kan jeg gå dit? Jeg er andpusten. Jeg er andpusten. Jeg er andpusten. Ingrediensene er ikke ferske. Ingrediensene er ikke ferske. Ingrediensene er ikke ferske. La oss gi en varm applaus. La oss gi en varm applaus. La oss gi en varm applaus. Jeg har adoptert en sønn. Jeg har adoptert en sønn. Jeg har adoptert en sønn. Jeg vil forkorte oppholdet mitt. Jeg vil forkorte oppholdet mitt. Han har ikke mye selvtillit. Han har ikke mye selvtillit. Han har ikke mye selvtillit. Jeg er tilbake. Jeg er tilbake. Jeg er tilbake. Transaksjonen blir overført snart. Transaksjonen blir overført snart. Transaksjonen blir overført snart. Er den organisk? Er den organisk? Er den organisk? Det høres interessant ut. Det høres interessant ut. Det høres interessant ut. Hvor mye til sammen? Hvor mye til sammen? Hvor mye til sammen? Det er nesten ferdig. Det er nesten ferdig. Det er nesten ferdig. Jeg har ikke bestemt meg ennå. Jeg har ikke bestemt meg ennå. Jeg har ikke bestemt meg ennå. Jeg har sendt deg reso-mitt-mitt. Jeg har sendt deg reso-mitt-mitt. Jeg har sendt deg reso-mitt-mitt. Kan du printe ut dette? Kan du printe ut dette? Kan du printe ut dette? Jeg er halvveis ferdig. Jeg er halvveis ferdig. Jeg er halvveis ferdig. Jeg trenger signaturen din. Jeg trenger signaturen din. Jeg trenger signaturen din. Jeg vil ikke gifte meg for fort. Jeg vil ikke gifte meg for fort. Jeg vil ikke gifte meg for fort. Jeg vil gjerne ta min årlige ferie. Jeg vil gjerne ta min årlige ferie. Jeg vil gjerne ta min årlige ferie. Det er hennes kunnskapsfelt. Det er hennes kunnskapsfelt. Det er hennes kunnskapsfelt. Det er ingenting å bekymre seg over. Det er ingenting å bekymre seg over. Det er ingenting å bekymre seg over. Jeg fortsetter videre til neste tema. Jeg fortsetter videre til neste tema. Jeg fortsetter videre til neste tema. Kan jeg ta med maten? Kan jeg ta med maten? Kan jeg ta med maten? Bløtkokt, takk. Bløtkokt, takk. Bløtkokt, takk. La oss bruke selfie-stangen. La oss bruke selfie-stangen. La oss bruke selfie-stangen. Har du leker? Har du leker? Har du leker? Alarmen gikk ikke av. Alarmen gikk ikke av. Alarmen gikk ikke av. Jeg kommer til å komme for sent til jobb. Jeg kommer til å komme for sent til jobb. Jeg kommer til å komme for sent til jobb. Hva er lunsjspesialen? Hva er lunsjspesialen? Hva er lunsjspesialen? Det er bare fem dager igjen. Det er bare fem dager igjen. Det er bare fem dager igjen. Jeg gjør bare jobben min. Jeg gjør bare jobben min. Jeg gjør bare jobben min. Jeg skal gjøre mitt beste. Jeg skal gjøre mitt beste. Jeg skal gjøre mitt beste. Jeg tror det er bra. Jeg tror det er bra. Jeg tror det er bra. Beklager for at jeg ikke plukket deg opp. Beklager for at jeg ikke plukket deg opp. Hvor lang tid kommer det til å ta? Hvor lang tid kommer det til å ta? Hvor lang tid kommer det til å ta? Jeg tolererer det ikke. Jeg tolererer det ikke. Jeg tolererer det ikke. Ikke gå rett til konklusjoner Ikke gå rett til konklusjoner Ikke gå rett til konklusjoner Vil du ha mer ris? Vil du ha mer ris? Jeg husker ikke. Jeg husker ikke. Det er poenget. Det er poenget. Det er poenget. Når blir huset bygd? Når blir huset bygd? Når ble huset bygd? La meg introdusere meg selv. La meg introdusere meg selv. La meg introdusere meg selv. Det er tåkete. Det er tåkete. Det er tåkete. Jeg har hull i tannen. Jeg har hull i tannen. Jeg har hull i tannen. Putt alt på den. Putt alt på den. Putt alt på den. Jeg dro dit for å jobbe. Jeg dro dit for å jobbe. Jeg dro dit for å jobbe. Jeg skal fortsette å grave. Jeg skal fortsette å grave. Jeg skal fortsette å grave. Jeg reiser med lite bagasje. Jeg reiser med lite bagasje. Jeg reiser med lite bagasje. Jeg har kontakter. Jeg har kontakter. Jeg har kontakter. Du kan ikke skolealderen din. Du kan ikke skolealderen din. Du kan ikke skolealderen din. Hvor ofte åpner du denne døra? Hvor ofte åpner du denne døra? Hvor ofte åpner du denne døra? Tror du denne vil se bra ut på meg? Tror du denne vil se bra ut på meg? Tror du denne vil se bra ut på meg? Klesvasken har ballet på seg. Klesvasken har ballet på seg. Klesvasken har ballet på seg. Du overbelaster meg. Du overbelaster meg. Du overbelaster meg. Hun er veldig forkjølet. Hun er veldig forkjølet. Hun er veldig forkjølet. Jeg er desperat klar for å gjøre ferdig prosjektet. Jeg er desperat klar for å gjøre ferdig prosjektet. Jeg er desperat klar for å gjøre ferdig prosjektet. Will you ha lunsj sammen? Will you ha lunsj sammen? Vil du ha lunsj sammen? Ikke ta dette på feil måte. Ikke ta dette på feil måte. Ikke ta dette på feil måte. Jeg lagde den helt selv. Jeg lagde den helt selv. Jeg lagde den helt selv. Du er en heldig en. Du er en heldig en. Du er en heldig en. Hun jobber ikke her lenger. Hun jobber ikke her lenger. Hun jobber ikke her lenger. Det krever mot-og-besluttsomhet. Det krever mot-og-b-sluttsomhet. Det krever mot-og-b-sluttsomhet. Jeg tar spesialretten. Jeg tar spesialretten. Jeg tar spesialretten. Dra og slipp filen her. Dra og slipp filen her. Dra og slipp filen her. Er det noen fine restauranter i nærheten? Er det noen fine restauranter i nærheten? Er det noen fine restauranter i nærheten? Han kom ikke. Han kom ikke. Han kom ikke. Hvorfor skal ikke du på festen? Hvorfor skal ikke du på festen? Hvorfor skal ikke du på festen? Han snakker alltid stort. Han snakker alltid stort. Han snakker alltid stort. Jeg er fra Canada. Jeg er fra Canada. Jeg er fra Canada. Jeg vil legge igjen et depositum på 100 dollar. Jeg vil legge igjen et depositum på 100 dollar. Jeg vil legge igjen et depositum på 100 dollar. Kjenner du Tyler? Kjenner du Tyler? Jeg har en følgeshund. Jeg har en følgeshund. Jeg har en følgeshund. Han kryper under huden min. Han kryper under huden min. Han kryper under huden min. Jeg fikk en parkeringsbot. Jeg fikk en parkeringsbot. Jeg fikk en parkeringsbot. Denne veien. Denne veien. Denne veien. Dette huset er ute til leie. Dette huset er ute til leie. Dette huset er ute til leie. Vi kommer tilbake. Vi kommer tilbake. Vi kommer tilbake. Hva er interessene dine? Hva er interessene dine? Hva er interessene dine? Er det noen billetter igjen? Er det noen billetter igjen? Er det noen billetter igjen? Buljungen var varm og god. Buljungen var varm og god. Buliungen var varm og god. Ikke bekymre deg Ikke bekymre deg Ikke bekymre deg Ikke overrask meg Ikke overrask meg Ikke overrask meg Hvorfor fungerer den ikke? Hvorfor fungerer den ikke? Hvorfor fungerer den ikke? Det er ikke noe vits i å spørre meg. Det er ikke noe vits i å spørre meg. Det er ikke noe vits i å spørre meg. Jeg har en klage. Jeg har en klage. Jeg har en klage. Han har en grad i datateknologi. Han har en grad i datateknologi. Han har en grad i datateknologi. Jeg kan ikke tro at hun sa det. Jeg kan ikk tro at hun sa det. Jeg kan ikk tro at hun sa det. Hva er husets spesialitet? Hva er husets spesialitet? Hva er husets spesialitet? Det er alltid en annen vei. Det er alltid en annen vei. Det er alltid en annen vei. Pust ut Pust ut Pust ut Hei, still deg i køen! Hei, still deg i køen! Hei, still Jeg tror jeg klarer å gjøre det. Jeg tror jeg klarer å gjøre det. Jeg tror jeg klarer å gjøre det. Hvor kan jeg sjekke inn? Hvor kan jeg sjekke inn? Hvor kan jeg sjekke inn? Jeg tolererer det ikke lenger. Jeg tolererer det ikke lenger. Jeg tolererer det ikke lenger. La oss se på det store bildet. La oss se på det store bildet. La oss se på det store bildet. Ord sprer seg raskt. Ord sprer seg raskt. Et ord sprer seg raskt. Han er allerede fortid for meg. Han er allerede fortid for meg. Han er allerede fortid for meg. Det er orkestrert. Det er orkestrert. Det er orkestrert. Det er bare standard Det er bare standard Det er bare standard er, er det nok tid til kaffe? Er det nok tid til kaffe? Er det nok tid til kaffe? Du har tykt hår. Du har tykt hår. Du har tykt hår. Det er ett alternativ. Det er ett alternativ. Det er ett alternativ. Kan du lage ti kopier? Kan du lage ti kopier? Kan du lage ti kopier? Hvor mye koster sikkerhetsdepositumet? Hvor mye koster sikkerhetsdepositumet? Hvor mye koster sikkerhetsdepositumet? Kan jeg parkere her? Kan jeg parkere her? Kan jeg parkere her? Dette kommer til å gå bra. Dette kommer til å gå bra. Dette kommer til å gå bra. Hun er en veldig samvittighetsfull arbeider. Hun er en veldig samvittighetsfull arbeider. Hun er en veldig samvittighetsfull arbeider. Jeg vil gjerne kjøpe en flybillett. Jeg vil gjerne kjøpe en flybillett. Jeg vil gjerne kjøpe en flybillett. Ingen vet. Ingen vet. Ingen vet. Jeg kjenner han så vidt. Jeg kjenner han så vidt. Jeg kjenner han så vidt. Jeg klarer ikke å sove om nettene. Jeg klarer ikke å sove om nettene. Jeg klarer ikke å sove om nettene. Telefonen min er ødelagt. Telefonen min er ødelagt. Telefonen min er ødelagt. La meg se på salgstallene. La meg se på salgstallene. La meg se på salgstallene. Ikke endre samtaleemne. Ikke endre samtaleemne. Jeg er skikkelig nervøs Jeg er skikkelig nervøs. Jeg er skikkelig nervøs. Jeg savner deg Jeg savner deg. Jeg savner deg. Jeg har fint hår. Jeg har fint hår. Jeg har fint hår. Jeg er nesten ferdig. Jeg er nesten ferdig. Jeg er nesten ferdig. Du har Du har vunnet meg over. Du har vunnet meg over. Jeg vet virkelig ikke. Jeg vet virkelig ikke. Jeg vet virkelig ikke. Ikke rart hun ble sint. Ikke rart hun ble sint. Ikke rart hun ble sint. Det ble skurete. Det ble skurete. Det ble skurete. Jeg får ikke sove. Jeg får ikke sove. Jeg får ikke sove. Armene mine sovner. Armene mine sovner. Armene mine sovner. Hva skal du spise? Hva skal du spise? Hva skal du spise? Her er visittkortet mitt. Her er visittkortet mitt. Her er visittkortet mitt. Inkluderer dette tips? Inkluderer dette tips? Inkluderer dette tips? Jeg beklager at jeg ikke kunne hjelpe. Jeg beklager at jeg ikke kunne hjelpe. Jeg beklager at jeg ikke kunne hjelpe. Vi har bare kontant. Vi har bare kontant. Vi har bare kontant. Hvem skriver du til? Hvem skriver du til? Hvem skriver du til? Vi er foran planen. Vi er foran planen. Vi er foran planen. Hvor vil du starte? Hvor vil du starte? Hvor vil du starte? Det er et rødt havmarked. Det er et rødt havmarked. Det er et rødt havmarked. Jeg vil gjerne bestille et rom til 25. Juli. Jeg vil gjerne bestille et rom til 25. juli. Jeg vil gjerne bestille et rom til 25. juli. Nyt måltidet! Nyt måltidet Nyt måltidet Dette bildene er så pinlig Dette bildet er så pinlig Dette bildet er så pinlig Han har frostbitt Han har frostbitt. Han har frostbitt. Jeg belaster den. Jeg belaster den. Jeg belaster den. Jeg kommer tilbake en annen dag. Jeg kommer tilbake en annen dag. Jeg kommer tilbake en annen dag. Det er imot selskapets regler. Det er imot selskapets regler. Det er imot selskapets regler. Jeg tror jeg skal se meg om litt mer. Jeg tror jeg skal se meg om litt mer. Jeg tror jeg skal se meg om litt mer. Ikke gjør feil. Ikke gjør feil. Ikke gjør feil. Hvor skal du overnatte? Hvor skal du overnatte? Hvor skal du overnatte? Jeg vil heller baule. Jeg vil heller baule. Jeg vil heller baule. Han ser alltid presentabel ut. Han ser alltid presentabel ut. Han ser alltid presentabel ut. Beklager, men jeg kan ikke hjelpe deg. Beklager, men jeg kan ikke hjelpe deg. Beklager, men jeg kan ikke hjelpe deg. La oss ta et bilde der borte. La oss ta et bilde der borte. La oss ta et bilde der borte. Du har en helt ny bil. Du har en helt ny bil. Du har en helt ny bil. Det er et ultimatum. Det er ett ultimatum. Det er ett ultimatum. Han har ikke bestemt seg ennå. Han har ikke bestemt seg ennå. Han har ikke bestemt seg ennå. Hva tenker du om henne? Hva tenker du om henne? Hva tenker du om henne? Rekke opp hånda. Rekke opp hånda. Rekke opp hånda. Er den på salg? Er den på salg? Er den på salg? Det er fordi det er ganske sent. Det er fordi det er ganske sent. Det er fordi det er ganske sent. Jeg vil gjerne utbringe en skål. Jeg vil gjerne utbringe en skål. Jeg vil gjerne utbringe en skål. Jeg mete det jeg sa. Jeg mete det jeg sa. Jeg mete det jeg sa. Jeg justerte reiseplanen din. Jeg justerte reiseplanen din. Jeg justerte reiseplanen din. Det snør kjempestore snøfnugg. Det snør kjempestore snøfnugg. Det snør kjempestore snøfnugg. Du bestemmer. Du bestemmer. Du bestemmer. Det er ikke min feil. Det er ikke min feil. Det er ikke min feil. er det en park. er det en park. er det en park. Armene mine er nummen. Armene mine er nummen. Jeg trener hver dag. Jeg trener hver dag. Jeg trener hver dag. Er det et busstopp i nærheten? Er det et busstopp i nærheten? Er det et busstopp i nærheten? Hva skal jeg kalle deg? Hva skal jeg kalle deg? Hva skal jeg kalle deg? Kan du sende meg listen? Kan du sende meg listen? Kan du sende meg listen? Det er i feil format. Det er i feil format. Det er i feil format. Hva er togets endestasjon? Hva er togets endestasjon? Hva er togets endestasjon? Hardkokt, takk. Harkokt, takk. Hardkokt, takk! Økonomien er i resesjon Økonomien er i resesjon Økonomien er i resesjon Ha en fin helg Ha en fin helg, ha en fin helg. Hold kontakten. Hold kontakten. Hold kontakten. Jeg må skifte printer blekket. Jeg må skifte printer blekket. Jeg må skifte printer blekket. Det er alltid noe som pågår. Det er alltid noe som pågår. Det er alltid noe som pågår. Hvor mye er cv-ransekostnaden? Hvor mye er cv-ransekostnaden? Hvor mye er cv-ransekostnaden? Bilen min trenger å bli vasket. Bilen min trenger å bli vasket. Bilen min trenger å bli vasket. Jeg kjører deg hjem. Jeg kjører deg hjem. Jeg kjører deg hjem. Jeg kan ikke vente på å få ferie. Jeg kan ikke vente på å få ferie. Jeg kan ikke vente på å få ferie. Turen var veldig spennende Turen var veldig spennende Turen var veldig spennende Du har sikkert rett Du har sikkert rett Ja, det tar ca. fem minutter. Ja, det tar ca. fem minutter. Ja, det tar ca. fem minutter. Jeg aner ikke. Jeg aner ikke. Jeg aner ikke. ikke ikke behandle meg dårlig. Ikke behandle meg dårlig. Hva er grunnen for stresset? Hva er grunnen for stresset? Hva er grunnen for stresset? Er det langt herifra til flyplassen? Er det langt herifra til flyplassen? Er det langt herifra til flyplassen? Jeg føler ikke for å gjøre det. Jeg føler ikke for å gjøre det. Jeg føler ikke for å gjøre det. Jeg har ingenting å gjemme fra deg. Jeg har Jeg har ingenting å gjemme fra deg. Prisene er helt på bunn. Prisene er helt på bunn. Prisene er helt på bunn. La meg sjekke ut historien hans. La meg sjekke ut historien hans. La meg sjekke ut historien hans. Jeg tør ikke å innrømme det. Jeg tør ikke å innrømme det. Jeg tør ikke å innrømme det. Jeg er gift og mal to barn. Jeg er gift og malt to barn. Jeg er gift og malt to barn. La oss ikke krangle. La oss ikke krangle. La oss ikke krangle. En kopp kaffe, takk! En kopp kaffe, takk! En kopp kaffe, takk! Er du sikker? Er du sikker? Er du sikker? Hva slags vær er det i dag? Hva slags vær er det i dag? Hva slags vær er det i dag? Har du en pc? Har du en pc? Har du en PC? Jeg la Iggey nøkkelen min på rommet. Jeg la Iggey nøkkelen min på rommet. Jeg la Iggey nøkkelen min på rommet. Jeg vil gjerne ha denne kjolen strøket. Jeg vil gjerne ha denne kjolen strøket. Jeg vil gjerne ha denne kjolen strøket. Hvor lang er distansen? Hvor lang er distansen? Hvor lang er distansen? Jeg vil gjerne bestille rombestilling. Jeg vil gjerne bestille rombestilling. Jeg vil gjerne bestille rombestilling. Kyllingsalaten Kyllingsalaten Sånn er livet Sånn er livet Sånn er livet Takk for at du ringte Takk for at du ringte. Takk for at du ringte. Jeg sitter fast på jobb Jeg sitter fast på jobb Jeg sitter fast på jobb Alt smaker godt Alt smaker godt, Alt smaker godt. Jeg ble fremført. Jeg ble fremført. Jeg ble fremført. Jeg må faste i en dag. Jeg må faste i en dag. Jeg må faste i en dag. Det blir et møte i ettermiddag. Det blir et møte i ettermiddag. Det blir et møte i ettermiddag. Hva er størrelsen din? Hva er størrelsen din? Hva er størrelsen din? Du har god klessmak. Du har god klessmak. Du har god klessmak. Jeg kommer aldri til å tilgi deg. Jeg kommer aldri til å tilgi deg. Jeg kommer aldri til å tilgi deg. Jeg vil finne bagasjen min. Jeg vil finne bagasjen min. Jeg vil finne bagasjen min. Kan jeg få en kopp med varmt vann? Kan jeg få en kopp med varmt vann? Kan jeg få en kopp med varmt vann? Bare kom når du vil, det er ok med meg. Bare kom når du vil, det er ok med meg. Bare kom når du vil, det er ok med meg. Det er min feil. Det er min feil. Det er min feil. Jeg er kresen. Jeg er kresen. Jeg er kresen. Du kjører et hardt løp. Du kjører et hardt løp. Du kjører et hardt løp. Hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg gjøre? Jeg kommer til å savne deg. Jeg kommer til å savne deg. Jeg kommer til å savne deg. Han kommer med toget. Han kommer med toget. Han kommer med toget. Det er bare toppen av isfjellet. Det er bare toppen av isfjellet. Det er bare toppen av isfjellet. Tennene mine trenger å bli skallert. Tennene mine trenger å bli skallert. Tennene mine trenger å bli skallert. Vi trenger en oversetter. Vi trenger en oversetter. Vi trenger en oversetter. Jeg ser det. Jeg ser det. Jeg ser det. Jeg har et sankthansbudsjett. Jeg har et sankthansbudsjett. Jeg har et sankthansbudsjett. Du ser bra ut. Du ser bra ut. Du ser bra ut. Jeg har lagt igjen et depositum. Jeg har lagt igjen et depositum. Jeg har lagt igjen et depositum. Jeg liker det når det regner. Jeg liker det når det regner. Jeg liker det når det regner. Hold ut Hold ut Hold ut Er dette relevant for temaet? Er dette relevant for temaet? Er dette relevant for temaet? Hvordan kan jeg ta en tilkoblingsfly? Hvordan kan jeg ta en tilkoblingsfly? Hvordan kan jeg ta en tilkoblingsfly? Jeg gjør det samme. Jeg gjør det samme. Jeg gjør det samme. Når kan du starte å jobbe? Når kan du starte å jobbe? Når kan du starte å jobbe? Jeg tolererer ikke løgnene dine. Jeg tolererer ikke løgnene dine. Jeg tolererer ikke løgnene dine. Beklager at jeg er sen. Beklager at jeg er sen. Beklager at jeg er sen. Det åpnet nylig. Det åpnet nylig. Det åpnet nylig. Den ser utdatert ut. Den ser utdatert ut. Den ser utdatert ut. Vi er over. Vi er over. Vi er over. Kjøtt er på salg i dag. Kjøtt er på salg i dag. Kjøtt er på salg i dag. Du lurte meg. Du lurte meg. Du lurte meg. Hva er galt med det? Hva er galt med det? Hva er galt med det? La oss begynne planen. La oss begynne planen. La oss begynne planen. Jeg er bekymret for barna Jeg er bekymret for barna Jeg er bekymret for barna Dette er den seneste trenden Dette er den seneste trenden Dette er den seneste trenden Hva slags vær er det i morgen? Hva slags vær er det i morgen? Hva slags vær er det i morgen? Det er gjennomførbart. Det er gjennomførbart. Det er gjennomførbart. Middagen er klar. Middagen er klar. Middagen er klar. Er det noe mer? Er det noe mer? Er det noe mer? Vi går igjennom en fusjon. Vi går igjennom en fusjon. Vi går igjennom en fusjon. Kan jeg fortsette nå? Kan jeg fortsette nå? Kan jeg fortsette nå? Vil du ha mer av denne? Vil du ha mer av denne? Vil du, du ha mer av denne? Rå fisk fungerer ikke for meg. Rå fisk fungerer ikke for meg. Rå fisk fungerer ikke for meg. Hva er adressen din? Hva er adressen din? Hva er adressen din? Kan jeg ta bestillingen din? Kan jeg ta bestillingen din? Kan jeg ta bestillingen din? Hva er returpolitikken din? Hva er returpolitikken din? Hva er returpolitikken din? Jeg har på meg det som er trendy. Jeg har på meg det som er trendy. Jeg har på meg det som er trendy. Du gikk for langt denne gangen. Du gikk for langt denne gangen. Du gikk for langt denne gangen. Bli stående bak sikkerhetslinjen. Bli stående bak sikkerhetslinjen. Bli stående bak sikkerhetslinjen. Vi skal ut på motorveien. Vi skal ut på motorveien. Vi skal ut på motorveien. Jeg vil gjerne be om en lønnsøkning. Jeg vil gjerne be om en lønnsøkning. Jeg vil gjerne be om en lønnsøkning. Jeg har fri i dag. Jeg har fri i dag. Jeg har fri i dag. Har du pendlerbuss? Har du pendlerbuss? Har du pendlerbuss? Har du ikke en ekstra nøkkel? Har du ikke en ekstra nøkkel? Har du ikke en ekstra nøkkel? Will du se på menyen igjen? Will du se på menyen igjen? Will du se på menyen igjen? Strekk ut armene dine. Strekke ut armene dine. Strekk ut armene dine. Kan du være mer spesifikk? Kan du være mer spesifikk? Kan du være mer spesifikk? Viten er makt! La du deg sent i går? La du deg sent i går? La du deg sent i går? Jeg beklager for i går. Jeg beklager for i går. Jeg beklager for i går. Jeg trenger en ny bil. Jeg trenger en ny bil. Jeg trenger en ny bil. Jeg har gjort mitt beste. Jeg har gjort mitt beste. Jeg har gjort mitt beste. Hva fikk deg til å ombestemme deg? Hva fikk deg til å ombestemme deg? Hva fikk deg til å ombestemme deg? Jeg er bekymret for bivirkningene. Jeg er bekymret for bivirkningene. Jeg er bekymret for bivirkningene. Jeg beklager hvis jeg var i veien. Jeg beklager hvis jeg var i veien. Jeg beklager hvis jeg var i veien. Ikke fall for det. Ikke fall for det. Ikke fall for det. Du vant. Du vant. Du vant. Sluttbonusen var enorm. Sluttbonusen var enorm. Sluttbonusen var enorm. Utgiftsrapporten ble godkjent. Utgiftsrapporten ble godkjent. Utgiftsrapporten ble godkjent. Ting holder på å bli bedre. Ting holder på å bli bedre. Ting holder på å bli bedre. Jeg vil gjerne sjekke ut senere. Jeg vil gjerne sjekke ut senere. Jeg vil gjerne sjekke ut senere. Avtalen er avbrutt. Avtalen er avbrutt. Avtalen er avbrutt. Jeg må lade batteriet mitt. Jeg må lade batteriet mitt. Jeg må lade batteriet mitt. Vi har ikke mer A4-papir. Vi har ikke mer A4-papir. Vi har ikke mer A4-papir. Jeg tror jeg vet hvor det er. Jeg tror jeg vet hvor det er. Jeg tror jeg vet hvor det er. Har du sett Mari i det siste? Har du sett Mari i det siste? Har du sett Mari i det siste? La meg oppdatere deg. La meg oppdatere deg. La meg oppdatere deg. Jeg skal gjøre det med en gang. Jeg skal gjøre det med en gang. Jeg skal gjøre det med en gang. Jeg, en gang. Jeg må bruke minibanken. Jeg må bruke minibanken. Jeg må bruke minibanken. Jeg skal ta med denne på flyet. Jeg skal ta med denne på flyet. Jeg skal ta med denne på flyet. Det kommer ikke til å ta så lang tid. Det kommer ikke til å ta så lang tid. Det kommer ikke til å ta så lang tid. Jeg får masse kommentarer. Jeg får masse kommentarer. Jeg får masse kommentarer. La meg ta en titt. La meg ta en titt. La meg ta en titt. Ikke dytt. Ikke dytt. Ikke dytt. Hold det for deg selv. Hold det for deg selv. Hold det for deg selv. Se på Se på salgsdatoen. Se på salgsdatoen. I hvilken etasje er taxfree-butikken? I hvilken etasje er taxfree-butikken? I hvilken etasje er taxfree-butikken? Jeg har en annen idé. Jeg har en annen idé. Jeg har en annen idé. Det vil bli endringer i ansatte. Det vil bli endringer i ansatte. Det vil bli endringer i ansatte. Jeg foretrekker sushi over pizza. Jeg foretrekker sushi over pizza. Jeg foretrekker sushi over pizza. Fordi jeg liker det. Fordi jeg liker det. Fordi jeg liker det. Er du sikker på at du vil gjøre dette? Er du sikker på at du vil gjøre dette? Er du sikker på at du vil gjøre dette? La oss snakke hjerte til hjerte. La oss snakke hjertet til hjertet. La oss snakke hjertet til hjertet. Hold motet oppe. Hold motet oppe. Hold motet oppe. Jeg beklager, men jeg må dra nå. Jeg beklager, men jeg må dra nå. Jeg beklager, men jeg må dra nå. Tilgi og glem Tilgi og glem Tilgi og glem Jeg bestemmer meg senere. Jeg bestemmer meg senere. Jeg bestemmer meg senere. Hva er klokka? Hva er klokka? Hva er klokka? Jeg blør fra godmene. Jeg blør fra godmene. Jeg blør fra godmene. Will du ha kjøtt eller fisk? Will you have meat or fish? Will you have meat or fish? Har du lagd en avtale? Har du lagd en avtale? Har du lagd en avtale? Den er for fetthete. Den er for fetthete. Den er for fetthete. Jeg er på jobb. Jeg er på jobb. Jeg er på jobb. Skål for vennskapet vårt. Skål for vennskapet vårt Skål for vennskapet vårt Jeg er glad for å høre det Jeg er glad for å høre det Jeg er glad for å høre det Er det mulig å få en gratis reparasjon? Er det mulig å få en gratis reparasjon? Er det mulig å få en gratis reparasjon? Jeg vil gjerne bekrefte flyet mitt. Jeg vil gjerne bekrefte flyet mitt. Jeg vil gjerne bekrefte flyet mitt. Vi vil alle ha lykke. Vi vil alle ha lykke. Vi vil alle ha lykke. Vær tålmodig Vær tålmodig Vær tålmodig Det er aldri et problem Det er aldri et problem Det er aldri et problem. Når reiser du? Når reiser du? Når reiser du? Jeg vet ikke ennå. Jeg vet ikke ennå. Jeg vet ikke ennå. Jeg kan aldri takke deg nok. Jeg kan aldri takke deg nok. Jeg kan aldri takke deg nok. Hvordan har du det? Hvordan har du det? Hvordan har du det? Jeg pleier å stå opp tidlig. Jeg pleier å stå opp tidlig. Jeg pleier å stå opp tidlig. Ser deg på lørdag Ser deg på lørdag Ser deg på lørdag Kan du sende meg saltet? Kan du sende meg saltet? Kan du sende meg saltet? Jeg skal forberede alt. Jeg skal forberede alt. Jeg skal forberede alt. Hvordan fikk du ut den flekken? Hvordan fikk du ut den flekken? Hvordan fikk du ut den flekken? Hva er jobbtittelen din? Hva er jobbtittelen din? Hva er jobbtittelen din? Jeg ble fortalt det. Jeg ble fortalt det. Jeg ble fortalt det. La meg se dem. La meg se dem. Du burde ikke kjøre sånn som det. Du burde ikke kjøre sånn som det. Du burde ikke kjøre sånn som det. Jeg kan ikke stoppe å hoste. Jeg kan ikke stoppe å hoste. Jeg kan ikke stoppe å hoste. Trenger du noen ting? Trenger du noen ting? Trenger du noen ting? Jeg er her for å møte slekten min. Jeg er her for å møte slekten min. Jeg er her for å møte slekten min. For en tilfeldighet. For en tilfeldighet. For en tilfeldighet. Bare et par måneder Bare et par måneder Bare et par måneder Det lekker. Det lekker. Det lekker. Det er to viktige poenger her. Det er to viktige poenger her. Det er to viktige poenger her. Jeg har middag med laget i kveld. Jeg har middag med laget i kveld. Jeg har middag med laget i kveld. Jeg kjeder meg. Jeg kjeder meg. Jeg kjeder meg. Det krever mye mot. Det krever mye mot. Det krever mye mot. Jeg kommer. Jeg kommer. Jeg kommer. Hva slags kjøtt er i denne? Hva slags kjøtt er i denne? Hva slags kjøtt er i denne? Må jeg overføre? Må jeg overføre? Må jeg overføre? Jeg er på din side. Jeg er på din side. Jeg er på din side. Jeg kan ikke noe for det. Jeg kan ikke noe for det. Jeg kan ikke noe for det. Hva heter hotellet? Hva heter hotellet? Hva heter hotellet? La meg sjekke m en min. La meg sjekke m en min. La meg sjekke m en min. Jeg tar gjerne et plass til. Jeg tar gjerne et plass til. Jeg tar Kan jeg få en tre dollar rabatt? Kan jeg få en tre rabatt? Kan jeg få en tre rabatt? Våren er en vakker årstid. Våren er en vakker årstid. Våren er en vakker årstid. Jeg er en optimistisk person. Jeg er en optimistisk person. Jeg er en optimistisk person. Jeg fløy fra det røde øyet. Jeg fløy fra det røde øyet. Jeg fløy fra det røde øyet. Jeg gikk glipp av stoppet mitt. Jeg gikk glipp av stoppet mitt. Jeg gikk glipp av stoppet mitt. Reiser du i en gruppe eller alene? Reiser du i en gruppe eller alene? Den er fettete. Den er fettete. Den er fettete. Vær ansvarlig. Vær ansvarlig. Vær ansvarlig. Jeg har feber. Jeg har feber. Jeg har feber. Det er mat i kjøleskapet. Det er mat i kjøleskapet. Det er mat i kjøleskapet. Gå til utgang nummer tre. Gå til utgang nummer tre. Gå til utgang nummer tre. Jeg vil bare ha tilbake pengene mine. Jeg vil bare ha tilbake pengene mine. Jeg vil bare ha tilbake pengene mine. Det er alt jeg trenger. Det er alt jeg trenger. Det er alt jeg trenger. Det er sånn jeg liker det. Det er sånn jeg liker det. Det er sånn jeg liker det. Det var kjipt å høre. Det var kjipt å høre. Det var kjipt å høre. Jeg vil ha en hodemassasje. Jeg vil ha en hodemassasje. Jeg vil ha en hodemassasje. Hvor mye koster vedlikeholdet i måneden? Hvor mye koster vedlikeholdet i måneden? Hvor mye koster vedlikeholdet i måneden? Slipset ditt er for mye. Slipset ditt er for mye. Slipset ditt er for mye. Han har en stor munn. Han har en stor munn. Han har en stor munn. Jeg tar den for 50 amerikanske dollar. Jeg tar den for 50 amerikanske dollar. Jeg tar den for 50 amerikanske dollar. Jeg skal spørre veilederen min. Jeg skal spørre veilederen min. Jeg skal spørre veilederen min. Sjekk inn bagasjen. Sjekk inn bagasjen. Sjekk inn bagasjen. Vi ligger bak planen. Vi ligger bak planen. Vi ligger bak planen. Ta en fotoseanse til. Ta en fotoseanse til. Ta en fotoseanse til. Jeg må tisse mye. Jeg må tisse mye. Jeg må tisse mye. Jeg har hikke. Jeg har hikke. Jeg har hikke. Han misbruker makten sin. Han misbruker makten sin. Han misbruker makten sin. Jeg har så mye ørevoks. Jeg har så mye ørevoks. Jeg har så mye ørevoks. Når kan jeg se deg igjen? Når kan jeg se deg igjen? Når kan jeg se deg igjen? Det ble aldri nevnt i møtet. Det ble aldri nevnt i møtet. Det ble aldri nevnt i møtet. Bit fil. Bit fil. Bytt fil! Jeg vil gjerne ta ut noen penger. Jeg vil gjerne ta ut noen penger. Jeg vil gjerne ta ut noen penger. Jeg har ikke tid. Jeg har ikke tid. Ja, den er min. Ja, den er min. Ja, den er min. Det er rett tilbake til start. Det er rett tilbake til start. Det er rett tilbake til start. Jeg lagde en vits. Jeg lagde en vits. Jeg lagde en vits. Hvordan skrur jeg på e-condition 1? Hvordan skrur jeg på e-condition 1? Hvordan skrur jeg på e-condition 1? Takk for rådet. Takk for rådet. Takk for rådet. Fortell meg når du er ferdig. Fortell meg når du er ferdig. Fortell meg når du er ferdig. Jeg bryr meg ikke. Jeg bryr meg ikke. Jeg bryr meg ikke. Jeg sov godt hele natten. Jeg sov godt hele natten. Jeg sov godt hele natten. Kom inn. Kom inn. Kom inn. Hyggelig å snakke med deg. Hyggelig å snakke med deg. Hyggelig å snakke med deg. Jeg er redd for å fly. Jeg er redd for å fly. Jeg er redd for å fly. Innsatsen vår vil belønne oss. Innsatsen vår vil belønne oss. Innsatsen vår vil belønne oss. Jeg tar ikke imot tilbudet. Jeg tar ikke imot tilbudet. Jeg tar ikke imot tilbudet. Jeg har problemer med å betale leien. Jeg har problemer med å betale leien. Jeg har problemer med å betale leien. Jeg har ingenting å fortholde. Jeg har ingenting å forholde. Jeg har ingenting å forholde. Jeg er på en konferansesamtale. Jeg er på en konferansesamtale. Jeg er på en konferansesamtale. Du har det. Du har det. Du har det. Det er en tom plass. Det er en tom plass. Det er en tom plass. Kan jeg bruke dette glasset? Kan jeg bruke dette glasset? Kan jeg bruke dette glasset? Billetten har blitt konformert. Billetten har blitt konformert. Billetten har blitt konformert. Har blitt konformert. Det ser ut til å være et snev av håp. Det ser ut til å være et snev av håp. Det ser ut til å være et snev av håp. Vi burde skrive denne. Vi burde skrive denne. Vi burde skrive denne. Føjettet mitt har ankommet. Føyet mitt har ankommet. Jeg var bare på vei til butikken. Jeg var bare på vei til butikken. Jeg var bare på vei til butikken. Hvem skal du ringe? Hvem skal du ringe? Hvem skal du ringe? Jeg er utslitt. Jeg er utslitt. Jeg er utslitt. Hva anbefaler du? Hva anbefaler du? Hva anbefaler du? Hva anbefaler du? Pengene stopper her. Pengene stopper her. Pengene stopper her. Beklager, men jeg fortår ikke. Beklager, men jeg fortår ikke. Beklager, men jeg fortår ikke. God natt. God natt. God natt! La oss begynne møtet. La oss begynne møtet. La oss begynne møtet. Jeg er tonedøv. Jeg er tonedøv. Jeg er tonedøv. Ikke overfør telefoner til meg. Ikke overfør telefoner til meg. Ikke overfør telefoner til meg. Det er fridagen hans. Det er fridagen hans. Det er fridagen hans. Du hører ikke på andre mennesker. Du hører ikke på andre mennesker. Du hører ikke på andre mennesker. Når står du opp? Når står du opp? Når står du opp? Jeg synes synd på familien hennes. Jeg synes synd på familien hennes. Jeg synes synd på familien hennes. Det er en vennskapelig konkurranse Det er en vennskapelig konkurranse Det er en vennskapelig konkurranse Slutt å skylde på deg selv Slutt å skylde på deg selv! Slutt å skylde på deg selv! Jeg drakk for mye i går Jeg drakk for mye i går Jeg drakk for mye i går Vi har noen utgående ansatte Vi har noen utgående ansatte Vi har noen utgående ansatte Jeg gikk over budsjettet. Jeg gikk over budsjettet. Jeg gikk over budsjettet. Bare ta med deg selv. Bare ta med deg selv. Bare ta med deg selv. Kom bort hit. Kom bort hit Kom bort hit Skal vi spise koreansk mat? Skal vi spise koreansk mat? Skal vi spise koreansk mat? Jeg klarer ikke å stoppe å gråte. Jeg klarer ikke å stoppe å gråte. Jeg klarer ikke å stoppe å gråte. Hvor bodde du? Hvor bodde du? Hvor bodde du? Hva foreslår du at vi gjør? Hva foreslår du at vi gjør? Hva foreslår du at vi gjør? Her kommer toget ditt. Her kommer toget ditt. Her kommer toget ditt. Jeg må gå over tallene. Jeg må gå over tallene. Jeg må gå over tallene. Jeg, over tallene. Jeg skal på en forretningsreise. Jeg skal på en forretningsreise. Jeg skal på en forretningsreise. Vi må ordne slukhet. Vi må ordne slukhet. Vi må ordne slukhet. Jeg slutter klokken seks. Jeg slutter klokken seks. Jeg slutter klokken seks. Hva er betalingbetingelsene? Hva er betalingbetingelsene? Hva er betalingbetingelsene? Jeg er typen som bryr meg mye om helse. Jeg er typen som bryr meg mye om helse. Jeg er typen som bryr meg mye om helse. Tiden vil vise. Tiden vil vise. Tiden vil vise. Hvor er prøverommet? Hvor er prøverommet? Hvor er prøverommet? Jeg fikk influensavaksinen. Jeg fikk influensavaksinen. Jeg fikk influensavaksinen. Jeg spiste alt. Jeg spiste alt. Jeg spiste alt. Åpne Åpne gardinene. Åpne gardinene. Jeg er ikke enig med beslutningen din. Jeg er ikke enig med beslutningen din. Jeg er ikke enig med beslutningen din. Jeg har klart det. Jeg har klart det. Jeg har klart det. Jeg er ikke meg selv i dag. Jeg er ikke meg selv i dag. Jeg er ikke meg selv i dag. Jeg betalte på forhånd. Jeg betalte på forhånd. Jeg betalte på forhånd. Dette er en svindel. Dette er en svindel. Dette er en svindel. Har du noen gang prøvd sovepiller? Har du noen gang prøvd sovepiller? Har du noen gang prøvd sovepiller? Ikke blant forretning og fornøyelse. Ikke bland forretning og fornøyelse. Ikke bland forretning og fornøyelse. Kan jeg sitte her? Kan jeg sitte her? Kan jeg sitte her? Det er aldri for sent. Det er aldri for sent. Det er aldri for sent. Det er ingenting å drikke. Det er ingenting å drikke. Det er ingenting å drikke. Jeg kan ikke si at jeg er lei for det. Jeg kan ikke si at jeg er lei for det. Hele kroppen min gjør vondt. Hele kroppen min gjør vondt. Hele kroppen min gjør vondt. Jeg husker ikke passordet. Jeg husker ikke passordet. Jeg husker ikke passordet. Er det et vaskerom i nærheten her? Er det et vaskerom i nærheten her? Er det et vaskerom i nærheten her? Reis deg opp. Reis deg opp. Reis deg opp. Vi er stolte av deg. Vi er stolte av deg. Vi er stolte av deg. Det er forferdelig å bli kritisert. Det er forferdelig å bli kritisert. Det er forferdelig å bli kritisert. Ro deg ned, ro deg ned, ro deg ned. Jeg kuttet fingeren min. Jeg kuttet fingeren min. Jeg kuttet fingeren min. Det er fullt oppdatert informasjon. Det er fullt oppdatert informasjon. Det er fullt oppdatert informasjon. Kan denne kan denne resørkule race? Kan denne resørkule race? Det smaker vondt. Det smaker vondt. Det smaker vondt. La oss komme oss på jobb. La oss komme oss på jobb. La oss komme oss på jobb! Takk for at du gjorde forretninger med oss. Takk for at du gjorde forretninger med oss. Takk for at du gjorde forretninger med oss. Jeg vil gjerne bytte rom. Jeg vil gjerne bytte rom. Jeg vil gjerne bytte rom. Jeg ligger etter på jobb. Jeg ligger etter på jobb. Jeg ligger etter på jobb. Jeg lurer på om det fortsatt regner. Jeg lurer på om det fortsatt regner. Jeg lurer på om det fortsatt regner. Kan du vise meg hvordan det fungerer? Kan du vise meg hvordan det fungerer? Kan du vise meg hvordan det fungerer? Nok er nok. Nok er nok. Nok er nok. Beklager for at jeg skar den. Beklager for at jeg skar den. Salaten min har ikke kommet ennå. Salaten min har ikke kommet ennå. Salaten min har ikke kommet ennå. Er det en annen utgang? Er det en annen utgang? Er det en annen utgang? Hva foretrekker du? Hva foretrekker du? Hva foretrekker du? Kan du fylle på resept én? Kan du fylle på resept én? Kan du fylle på resepten? Skjønner du hva jeg mener? Skjønner du hva jeg mener? Skjønner du hva jeg mener? Vi møtes ikke i midten. Vi møtes ikke i midten. Vi møtes ikke i midten. Carry on bagasje Carry on bagasje Carry on bagasje Jeg tar det samme Jeg tar det samme Jeg tar det samme Synes du denne fargen kler meg? Synes du denne fargen kler meg? Synes du denne fargen kler meg? Jeg klarer ikke å stoppe å bekymre meg. Jeg klarer ikke å stoppe å bekymre meg. Jeg klarer ikke å stoppe å bekymre meg. Hva mener du? Hva mener du? Hva mener du? Det er essensielt. Det er essensielt. Det er essensielt. Jeg slumrer. Jeg slumrer. Jeg slumrer. Skating er gøy. Skating er gøy. Skating er gøy. Kan jeg sende deg nummeret? Kan jeg sende deg nummeret? Kan jeg sende deg nummeret? La meg gjøre meg selv tydelig. La meg gjøre meg selv tydelig. La meg gjøre meg selv tydelig. Det er veldig kaldt. Det er veldig kaldt. Det er veldig kaldt. Jeg vurderer å kjøpe dette huset. Jeg vurderer å kjøpe dette huset. Jeg vurderer å kjøpe dette huset. Hva med lunsj? Hva med lunsj? Hva med lunsj? Avtalen er klart. Avtalen er klart. Avtalen er klart. Hvor mye er sengebyr en? Hvor mye er sengebyren? Hvor mye er sengebyren? Kan jeg få påfyll på denne? Kan jeg få påfyll på denne? Kan jeg få påfyll på denne? Jeg er flink til å spille pingpong. Jeg er flink til å spille pingpong. Jeg er flink til å spille ping-pong. Her er CV1 min. Her er CV1 min. Her er CV1 min. Jeg vet følelsen. Jeg vet følelsen. Jeg vet følelsen. Det er ikke noe stor greie. Det er ikke noe stor greie. Det er ikke noe stor greie. Jeg håper det. Jeg håper det. Jeg håper det. Rekker du tidsfristen? Rekker du tidsfristen? Rekker du tidsfristen? Vær så snill å godta unnskyldningen min. Vær så snill å godta unnskyldningen min. Vær så snill å godta unnskyldningen min. Ikke nevn det. Ikke nevn det. Ikke nevn det. Det er alt klart her. Det er alt klart her. Det er alt klart her. Hvilken etasje skal du til? Hvilken etasje skal du til? Hvilken etasje skal du til? Beklager. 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 Jeg kan stryke. Jeg kan stryke. Jeg kan stryke. Jeg er oppblåst. Jeg er oppblåst. Jeg er oppblåst. Vi gikk langs veien. Vi gikk langs veien. Vi gikk langs veien. Jeg synes synd på de hjemløse. Jeg synes synd på de hjemløse. Jeg synes synd på de hjemløse. Kan du sjekke på den? Kan du sjekke på den? Kan du sjekke på den? Jeg vedder på at du klarer det. Jeg vedder på at du klarer det. Jeg vedder på at du klarer det. Jeg beklager at jeg er så skuffet over deg. Jeg beklager at jeg er så skuffet over deg. Jeg beklager at jeg er så skuffet over deg. Han er veldig stor. Han er veldig stor. Han er veldig stor. Er du enig? Er du enig? Er du enig? Hun er ute i fødselspermisjon. Hun er ute i fødselspermisjon. Hun er ute i fødselspermisjon. Jeg må lage en tidsfrist. Jeg må lage en tidsfrist. Jeg må lage en tidsfrist. Jeg har føre lepper. Jeg har føre lepper. Jeg har føre lepper. Jeg er glad for at du tok meg med hit. Jeg er glad for at du tok meg med hit. Jeg er glad for at du tok meg med hit. Jeg ble forelska ved første blikk. Jeg ble forelska ved første blikk. Jeg ble forelska ved første blikk. Det er en mulighet. Det er en mulighet. Det er en mulighet. Hvor lenge varer møtet? Hvor lenge varer møtet? Hvor lenge varer møtet? Det er ikke vits i å føle deg skyldig. Det er ikke vits i å føle deg skyldig. Det er ikke vits i å føle deg skyldig. Jeg hadde en kjempefin kveld. Jeg hadde en kjempefin kveld. Jeg hadde en kjempefin kveld. Jeg vil gjerne ringe en noteringsoverføring. Jeg vil gjerne ringe en noteringsoverføring. Jeg vil gjerne ringe en noteringsoverføring. Jeg kan gjenopprette filen. Jeg kan gjenopprette filen. Jeg kan gjenopprette filen. Hvor er nærmeste busstopp? Hvor er nærmeste busstopp? Hvor er nærmeste busstopp? Beklager for forstyrrelsen. Beklager for forstyrrelsen. Beklager for forstyrrelsen. Jeg er opptatt med å lage mat. Jeg er opptatt med å lage mat. Jeg er opptatt med å lage mat. Ikke ditt meg. Ikke dytt meg. Ikke dytt meg. Kaffen er lunken. Kaffen er lunken. Kaffen er lunken. Sett meg over til menneskelige ressurser. Sett meg over til menneskelige ressurser. Sett meg over til menneskelige ressurser. Denne delen bekymrer meg. Denne delen bekymrer meg. Denne delen bekymrer meg. Hun tok et dypt åndedrag. Hun tok et dypt åndedrag. Hun tok et dypt åndedrag. Jeg har lagt på meg. Jeg har lagt på meg. Jeg har lagt på meg. Rommet hans er tomt. Rommet hans er tomt. Rommet hans er tomt. Jeg kommer ingen vei med jobben min. Jeg kommer ingen vei med jobben min. Jeg kommer ingen vei med jobben min. Du kan ikke si det igjen. Du kan ikke si det igjen. Du kan ikke si det igjen. Jeg er mett. Jeg er mett. Jeg er mett. Har ei sang til kontakten? Har ei sang til kontakten? Har ei sangt i kontakten? Jeg glemte det. Jeg glemte det. Jeg glemte det. Er det mer brød? Er det mer brød? Er det mer brød? Jeg har fleksibel arbeidstid. Jeg har fleksibel arbeidstid. Jeg har fleksibel arbeidstid. La meg bare slappe av i ett sekund. La meg bare slappe av i ett sekund. La meg bare slappe av i ett sekund. Jeg har allerede åpnet boksen. Jeg har allerede åpnet boksen. Jeg har allerede åpnet boksen. Du må ikke vekke henne. Du må ikke vekke henne. Du må ikke vekke henne. Du er en gentleman. Du er en gentleman. Du er en gentleman. Hvordan var helgen din? Hvordan var helgen din? Hvordan var helgen din? Jeg er der om fem minutter. Jeg er der om fem minutter. Jeg er der om fem minutter. Hei, ikke snik! Hei, ikke snik! Hei, ikke snik! Fotball er favoritten min. Fotball er favoritten min. Fotball er favoritten min. Fordi man må ha det. Fordi man må ha det. Fordi man må ha det. Jeg elsker deg fortsatt. Jeg elsker deg fortsatt. Jeg elsker deg fortsatt. Aldri! Aldri. Aldri. Internettet er sakte. Internettet er sakte. Internettet er sakte. Dette er bare første otkast. Dette er bare første otkast. Dette er bare første otkast. Jeg fikk en rotkanal Jeg fikk en rotkanal Jeg fikk en rotkanal Det er verdt å se Det er verdt å se Det er verdt å se Bilen min har blitt inntaua. Bilen min har blitt inntaua. Bilen min har blitt inntaua. Du ser litt trøtt ut. Du ser litt trøtt ut. Du ser litt trøtt ut. Jeg har slim i halsen. Jeg har slim i halsen. Jeg har slim i halsen. Han tok permisjon. Han tok permisjon. Han tok permisjon. Hvor vil du spise middag? Hvor vil du spise middag? Hvor vil du spise middag? Hvor langt på vei er rapporten? Hvor langt på vei er rapporten? Hvor langt på vei er rapporten? Der borte. Der borte. Der borte. Det ser ut som om det kommer til å regne. Det ser ut som om det kommer til å regne. Det ser ut som om det kommer til å regne. Hvordan har Mickey det? Hvordan har Mikk det? Hvordan har Mikk i det? Jeg har det jeg har det travelt. Jeg har det travelt. Har du brus? Har du brus? Har du brus? Tiden flyr. Tiden flyr. Tiden flyr. Jeg er litt svimmel. Jeg er litt svimmel. Jeg er litt svimmel. Kan du anbefale en rett? Kan du anbefale en rett? Kan du anbefale en rett? Det er det jeg vil vite. Det er det jeg vil vite. Det er det jeg vil vite. Det blir ikke bedre enn dette. Det blir ikke bedre enn dette. Det blir ikke bedre enn dette. Skriv et prosjektforslag. Skriv et prosjektforslag. Skriv et prosjektforslag. Jeg tar min sort. Jeg tar min sort. Jeg tar min sort. Historien ble lekket. Historien ble lekket. Historien ble lekket. Hadde du det gøy? Hadde du det gøy? Hadde du det gøy? Hva godt vil det gjøre? Hva godt vil det gjøre? Hva godt vil det gjøre? Jeg beklager for at jeg ringer så sent. Jeg beklager for at jeg ringer så sent. Jeg beklager for at jeg ringer så sent. Jeg har en familiesituasjon. Jeg har en familiesituasjon. Jeg har en familiesituasjon. Hvor er nærmeste bensinstasjon? Hvor er nærmeste bensinstasjon? Hvor er nærmeste bensinstasjon? Jeg er nærsynt. Jeg er nærsynt. Jeg er nærsynt. Skal noen andre reise med deg? Skal noen andre reise med deg? Skal noen andre reise med deg? Jeg har ikke mer toner. Jeg har ikke mer toner. Jeg har ikke mer toner. La oss dra sammen en gang. La oss dra sammen en gang. La oss dra sammen en gang. Det er fantastisk. Det er fantastisk. Det er fantastisk. Har du nok lommepenger? Har du nok lommepenger? Har du nok lommepenger? Det kommer an på. Det kommer an på. Det kommer an på. Jeg har blodtype O. Jeg har blodtype O. Jeg har blodtype O. Det er ca. 50 miles unna. Det er ca. 50 miles unna. Det er ca. 50 miles unna. Har du andre symptomer? Har du andre symptomer? Har du andre symptomer? Hva gjør han? Hva gjør han? Hva gjør han? Jeg har ikke dekning. Jeg har ikke dekning. Jeg har ikke dekning. Kan jeg snakke med deg? Kan jeg snakke med deg? Kan jeg snakke med deg? Gå rett denne veien. Gå rett denne veien Gå rett denne veien Penger er ikke alt Penger er ikke alt Penger er ikke alt Hva sa legen Hva sa legen hva sa legen? Kan du vekke meg om morgenen? Kan du vekke meg om morgenen? Kan du vekke meg om morgenen? Batteriet på telefonen min er død. Batteriet på telefonen min er død. Kan du hente regningen? Takk. Kan du hente regningen? Takk. Kan du hente regningen? Takk. Mikrofonen har for mye ekko. Det er ditt problem. Det er ditt problem. Det er ditt problem. Stor eller liten, stor eller liten, stor eller liten, du burde komme deg i form. Du burde komme deg i form. Du burde komme deg i form. Jeg er på vei til jobb. Jeg er på vei til jobb. Jeg er på vei til jobb. Jeg leverer den i morgen. Jeg leverer den i morgen. Jeg leverer den i morgen. Denne har gått over utløpsdatoen. Denne har gått over utløpsdatoen. Denne har gått over utløpsdatoen. Jeg vet hva du tenker. Jeg vet hva du tenker. Jeg vet hva du tenker. Hvordan går det? Hvordan går det? Hvordan går det? Kjør trygt. Kjør trygt. Kjør trygt. Dette er mitt hus. Jeg pleide å spille baseball. Jeg pleide å spille baseball. Jeg pleide å spille baseball. Jeg må veksle pengene mine til Johan. Jeg må veksle pengene mine til Johan. Jeg må veksle pengene mine til Johan. Jeg skal gå igjennom det med deg. Jeg skal gå igjennom det med deg. Jeg skal gå igjennom det med deg. Sett dere ned. Sett dere ned. Sett dere ned. Jeg vil ha en forklaring. Jeg vil ha en forklaring. Jeg vil ha en forklaring. Kan du vise meg disse ringene? Kan du vise meg disse ringene? Kan du vise meg disse ringene? Kan du fylle opp badekaret? Kan du fylle opp badekaret? Kan du fylle opp badekaret? Det er ikke så enkelt å gjøre det. Det er ikke så enkelt å gjøre det. Det er ikke så enkelt å gjøre det. Det er hva jeg var redd for. Det er hva jeg var redd for. Det er hva jeg var redd for. Det krever mye innsats Det krever mye innsats Det krever mye innsats Gå til første etasje Gå til første etasje Gå til første etasje. Jeg kommer tilbake til deg. Jeg kommer tilbake til deg. Jeg kommer tilbake til deg. Jeg er flink til det. Jeg er flink til det. Jeg er flink til det. Flink til det. det ser ut til at jeg kommer til å klare det nå. Det ser ut til at jeg kommer til å klare det nå. Det ser ut til at jeg kommer til å klare det nå. Doen er tett. Doen er tett. Doen er tett. Møtet ble avlyst. Møtet ble avlyst. Møtet ble avlyst. Du har ikke betalt leien din. Du har ikke betalt leien din. Du har ikke betalt leien din. Jeg klarer det ikke lenger. Jeg klarer det ikke lenger. Jeg klarer det ikke lenger. Du må ikke glemme det. Du må ikke glemme det. Du må ikke glemme det. Jeg vil bytte reservasjonen min. Jeg vil bytte reservasjonen min. Jeg vil bytte reservasjonen min. Ikke la sokkene dine være vrengt. Ikke la sokkene dine være vrengt. Ikke la sokkene dine være vrengt. Terningen er kastet. Terningen er kastet. Terningen er kastet. Kan jeg bruke heisen? Kan jeg bruke heisen? Kan jeg bruke heisen? Det er ikke noe galt med bilen. Det er ikke noe galt med bilen. Det er ikke noe galt med bilen. Har du gjort ferdig rapporten? Har du gjort ferdig rapporten? Har du gjort ferdig rapporten? Jeg begynner å bli sulten. Jeg begynner å bli sulten. Jeg begynner å bli sulten. Jeg stiller meg nøytralt. Jeg stiller meg nøytralt. Jeg stiller meg nøytralt. Jeg hørte deg gjennom samtale. Jeg hørte deg gjennom samtale. Jeg hørte deg gjennom samtale. Det er en fin dag. Det er en fin dag. Det er en fin dag. Jeg har to søstre. Jeg har to søstre. Jeg har to søstre. La oss holde dette for oss selv. La oss holde dette for oss selv. La oss holde dette for oss selv. Jeg har ikke nok erfaring. Jeg har ikke nok erfaring. Jeg har ikke nok erfaring. Det gikk viralt. Det gikk viralt. Det gikk viralt. Tenk før du handler. Tenk før du handler. Tenk før du handler. Jeg fikk nummeret hennes. Jeg fikk nummeret hennes. Jeg fikk nummeret hennes. Ikke len deg på døren Ikke len deg på døren Ikke len deg på døren Jeg kan ikke tro at du fortsatt er her. Jeg kan ikke tro at du fortsatt er her. Jeg kan ikke tro at du fortsatt er her. I dag er den siste dagen min på jobb. I dag er den siste dagen min på jobb. I dag er den siste dagen min på jobb. Det er ingen måte vi kan hjelpe deg. Det er ingen måte vi kan hjelpe deg. Det er ingen måte vi kan hjelpe deg. Den passer ikke. Den passer ikke. Den passer ikke. Takk for kompleimentet. Takk for kompleimentet. Takk for kompleimentet. Føler du deg bedre nå? Føler du deg bedre nå? Føler du deg bedre nå? Jeg pleier ikke å være forkjøla. Jeg pleier ikke å være forkjøla. Jeg pleier ikke å være forkjøla. Jeg er helt enig med deg. Jeg er helt enig med deg. Jeg er helt enig med deg. Hvordan har hun det nå? Hvordan har hun det nå? Hvordan har hun det nå? Bedriftens overskudd har sunket. Bedriftens overskudd har sunket. Bedriftens overskudd har sunket. Hvor mye er opptaksavgiften? Hvor mye er opptaksavgiften? Hvor mye er opptaksavgiften? Jeg vil gjerne leie en bil. Jeg vil gjerne leie en bil. Jeg vil gjerne leie en bil. Ryggen min gjør ofte vondt. Ryggen min gjør ofte vondt. Ryggen min gjør ofte vondt. Fredag er den beste dagen for meg. Fredag er den beste dagen for meg. Fredag er den beste dagen for meg. Jeg jobber med problemet. Jeg jobber med problemet. Jeg jobber med problemet. Vi hadde det gøy. Vi hadde det gøy. Vi hadde det gøy. Er det seriøst? Er det seriøst? Er det seriøst? De har snudd ryggen til oss. De har snudd ryggen til oss. De har snudd ryggen til oss. Ring meg når du er her. Ring meg når du er her. Det er gyldig de neste syv dagene. Det er gyldig de neste syv dagene. Det er gyldig de neste syv dagene. Ikke ennå. Ikke ennå. Ikke ennå. Jeg er tett i nesen. Jeg er tett i nesen. Jeg er tett i nesen. Vil du ha noen ting i butikken? Vil du ha noen ting i butikken? Vil du ha noen ting i butikken? Kan jeg lukke p-skien en? Kan jeg lukke p-skien en? Kan jeg lukke peskien igjen en? La oss håpe på det beste La oss håpe på det beste La oss håpe på det beste Jeg skal bare elske deg for alltid Jeg skal bare elske deg for alltid. Jeg liker det. Jeg liker det. Jeg liker det. Jeg var lei av den forretningen. Jeg var lei av den forretningen. Jeg var lei av den forretningen. Vil du ha noe annet? Vil du ha noe annet? Vil du ha noe annet? Jeg fikk sparken. Jeg fikk sparken. Jeg fikk sparken. Han gjør aldri ferdig det han begynner på. Han gjør aldri ferdig det han begynner på. Han gjør aldri ferdig det han begynner på. Det er hva du tror. Det er hva du tror. Det er hva du tror. Skal jeg svare på telefonen? Skal jeg svare på telefonen? Skal jeg svare på telefonen? Vi er alle for. Vi er alle for. Vi er alle for. Jeg håper vi er enige. Jeg håper vi er enige. Jeg håper vi er enige. Jeg har dagspass. Jeg har dagspass. Jeg har dagspass. Jeg må gå og lufte meg. Jeg må gå og lufte meg. Jeg må gå og lufte meg. Han snakker fly til henne engelsk. Han snakker fly til henne engelsk. Han snakker fly til henne engelsk. Han går av med pensjon snart. Han går av med pensjon snart. Han går av med pensjon snart. Det burde hjelpe. Det burde hjelpe. Det burde hjelpe. Kan du ikke holde løftet ditt? Kan du ikke holde løftet ditt? Kan du ikke holde løftet ditt? Gap opp. Gap opp. Gap opp. Vi opererer med tap. Vi opererer med tap. Vi opererer med tap. Den er smaksrik. Den er smaksrik. Den er smaksrik. Jeg er den yngste av to. Jeg er den yngste av to. Jeg er den yngste av to. Jeg vil gjerne forlenge oppholdet mitt. Jeg vil gjerne forlenge oppholdet mitt. Jeg vil gjerne forlenge oppholdet mitt. Kan du gi meg flere rabatter? Kan du gi meg flere rabatter? Kan du gi meg flere rabatter? La oss gjenfortelle. La oss gjenfortelle. La oss gjenfortelle. Kan du historien? Kan du historien? Kan du historien? I Yakeys bedrift gikk konkurs. I Yakeys bedrift gikk konkurs. I Yakeys bedrift gikk konkurs. Når er møtet? Når er møtet? Når er møtet? Jeg gjorde noe galt igjen. Jeg gjorde noe galt igjen. Jeg gjorde noe galt igjen. Jeg føler meg ikke så bra. Jeg føler meg ikke så bra. Jeg føler meg ikke så bra. Bare fortell meg hvis du har et problem. Bare fortell meg hvis du har et problem. Bare fortell meg hvis du har et problem. Det er en ganske stor ting å be om. Det er en ganske stor ting å be om. Det er en ganske stor ting å be om. Når er betalingsdatoen? Når er betalingsdatoen? Når er betalingsdatoen? Jeg angrer skikkelig. Jeg angrer skikkelig. Jeg angrer skikkelig. Glem det! Glem det! Glem det. Jeg har undervurdert deg. Jeg har undervurdert deg. Jeg har undervurdert deg. Fortell meg om det. Fortell meg om det. Fortell meg om det. Det smaker for lite. Det smaker for lite. Det smaker for lite. Bare ignorer hat-kommentarene. Bare ignorer hat-kommentarene. Bare ignorer hat-kommentarene. Jeg hater spinat. Jeg hater spinat. Jeg hater spinat. Hold meg informert. Hold meg informert. Hold meg informert. Kjøttet er seigt. Kjøttet er seigt. La meg sjekke kollemdøen. La meg sjekke kollemdøen. La meg sjekke kollemdøen. Jeg har vondt i nakken. Jeg har vondt i nakken. Jeg har vondt i nakken. Det har vært snakk om kutt i budsjettethet. Det har vært snakk om kutt i budsjettethet. Det har vært snakk om kutt i budsjettethet. Jeg er et enebarn. Jeg er et enebarn. Jeg er et enebarn. Det ligger i familien. Det ligger i familien. Det ligger i familien. Snakker du spansk? Snakker du spansk? Snakker du spansk? Er det sant eller usant? Er det sant eller usant? Er det sant eller usant? Magen min rumler. Magen min rumler. Magen min rumler. Kan du hente en stol til meg? Kan du hente en stol til meg? Kan du hente en stol til meg? Jeg skulle akkurat til å gjøre det. Jeg skulle akkurat til å gjøre det. Jeg skulle akkurat til å gjøre det. Er den en god idé? Er den en god idé? Er den en god idé? Ikke fortell meg at du kommer for sent igjen. Ikke Ikke fortell meg at du kommer for sent igjen. Hvordan er den nye jobben din? Hvordan er den nye jobben din? Hvordan er den nye jobben din? Jeg kjørte under fartsgrensen. Jeg kjørte under fartsgrensen. Jeg kjørte under fartsgrensen. Bladene skifter farger Bladene skifter farger Bladene skifter farger Det er veldig populært Det er veldig populært Det er veldig populært jeg vil ha et hjemmelaget måltid. Jeg vil ha et hjemmelaget måltid. Jeg vil ha et hjemmelaget måltid. Er du ferdig allerede? Er du ferdig allerede? Er du ferdig allerede? Er det nok bensin? Er det nok bensin? Er det nok bensin? Hva er denne diskusjonen basert på? Hva er denne diskusjonen basert på? Hva er denne diskusjonen basert på? Jeg jogger overalt. Jeg jogger overalt. Jeg jogger overalt. Jeg er en morgenperson. Jeg er en morgenperson. Jeg er en morgenperson. Den sangen høres kjent ut. Den sangen høres kjent ut. Den Kan jeg få påfyll, takk. Kan jeg få påfyll, takk. Kan jeg få påfyll, takk. Jeg må avlyse avtalen vår. Jeg må avlyse avtalen vår. Jeg må avlyse avtalen vår. Jeg klarer ikke å stoppe å se på filmen. Jeg klarer ikke å stoppe å se på filmen. Jeg klarer ikke å stoppe å se på filmen. Jeg håper du tilgir meg. Jeg håper du tilgir meg. Jeg håper du tilgir meg. Det er ikke noe mer jeg kan gjøre. Det er ikke noe mer jeg kan gjøre. Det er ikke noe mer jeg kan gjøre. Kan du gjøre det? Kan du gjøre det? Kan du gjøre det? Jeg skal ikke gjøre det igjen. Jeg skal ikke gjøre det igjen. Takk, men nei takk. Takk, men nei takk. Takk, men nei takk. Det er masse trafikk. Det er masse trafikk. Det er masse trafikk. Klokken er litt over seks. Klokken er litt over seks. Klokken er litt over seks. La oss ordne opp. La oss ordne opp. La oss ordne opp. Vil du ha med salat? Will you ha med salat? Will you ha med salat? Jeg vil gjerne booke en flytur til Seoul. Jeg vil gjerne booke en flytur til Seoul. Jeg vil Hvordan er det å jobbe med han? Hvordan er det å jobbe med han? Hvordan er det å jobbe med han? Det er billigere enn konkurrentene våre. Det er billigere enn konkurrentene våre. Det er billigere enn konkurrentene våre.